that on my computer. Peter Parker recording him. Campaign up now till Utah. Long passing. Jordan Norton and Utah. Greier å holde unna Chicago Bulls. Chicago Bulls velger å ikke feile på slutten. Lar Utah få den 5-poeng-seieren. Ostertag og Karl Malone spilte bra, spesielt Karl Malone. Han hadde 37 poeng. Andre NBA-kamper I Eastern Conference. Philadelphia 76ers, Miami Heat. Her Dan Marley og Hardaway tilbake til Dan Marley. Her de rødkledde Philadelphia 76ers. Se denne dunken til Jerry Stackhouse. Feilet av Keith Askins, men greier å dunke ned allikevel. Pent gjort. Timmy Hardaway. Der det. We'll be right back.
mighty high. You cannot see the top unless you fly. And there's a motive, a proven ground. Ain't nowhere to go if you hang around. Everybody wants to sell what's already been sold. Everybody wants to tell what's already been told. What's the use of money if you ain't gonna break the mold? Even at the center of the fire, there is cold. All that glitters ain't gold. Official member of the new power generation. Welcome to the dawn. Thank you.
Boy, let me tell you, it doesn't get any better than this. Sitting in a car with Captain Hook watching ill-fated horses swap flies off their back. Thank you very much. Stort fremskritt for fred i Bosnia. Riksnytt fra Radio Nettverk med Per B. Johansen. Klokken 13, riktig god ettermiddag. Der i... Skjer det noe? Ser du noe? Tips oss 22 02 32 30. Jobbtelefon 815 3 3 1 2 3. På jobbtelefonen kan du finne et svært bredt utvalg av forskjellige yrker, fra salg og markedsføring til håndverk, produksjon og teknikk. Ring 815-33-123 for å se om noe passer for deg. Jobbtelefonen kan være et springbrett til en ny og utfordrende stilling for deg. Jobbtelefon 815-33-123. Morgen. Ja. Har dere en god mobiltelefon til 49 kroner? Er det deg nå igjen? Du, si meg, har du problemer, du, eller? Nei, er du bare kjip? God mobil til 50, da. Ser jeg ut som julenissen her? Nei. Jeg tror du, kanskje du kom til leketøstavdelingen? Nei, jeg tror ikke det er så viktig likevel, altså. Hei. Du fyr jul enda en gang. Morgen. Har dere en god mobiltelefon til 49 kroner? Ja, klart det. Klart svar. Akkurat nå får du en mobiltelefon fra Ericsson, Nokia eller Motorola for bare 49 kroner når du tegner valgfritt Netcom-abonnement i alle Klart Svar-butikker. Når du trenger nye gaveideer, trenger du Klart Svar. Thank you.